Vi skal ta et litt sammensatt eksempel. Og det vi tenker oss er at vi har en bil på en bilbane, og så har kommet inn i en sving, og radien er 130 meter. Og det er ren horisontal, den stiger ikke eller synker ikke denne svingen. Og denne bilbana, den er slik at nå er det en krenging, dosering på veien her, og vinkelen er alfa. Og bilen kjører i 90 km i timen, og har vekta 1200 kilo, massen 1200 kilo. Og som sagt, denne veien, svingen, er nå dosert riktig, slik at føreren blir liksom presset rett ned i setet og sklir. Bil vil ikke liksom nå skli hverken innover eller utover. Og så er spørsmålet, hva er vinkelen alfa for noe? Hva er doseringen? Og la oss da se på hvordan vi kan løse den. Da må vi analysere kreftene som virker på bilen. Vi har en tyngdekraft, G lik mg, og så har vi da en normalkraft som virker fra asfalten, fra veien og på de fire hjulene, og det tegner jeg som en kraft, som vi kaller normalkraft. Og så er det da, fordi det er riktig dosering, så er det ikke noe friksjon nedover eller, altså til nedover her eller oppover her. Slik at det er bare disse to kreftene som virker. Og det vi da må gjøre, det er å prøve å sette opp kreftene i vertikal retning og kreftene i horisontal radiell retning. Så vi ser altså bilen rett bakfra kjøre innover i papirplanet, og jeg setter da opp Newtons første lov i vertikal retning. Og det betyr at kreftene oppover og nedover må være like store. Så her har vi liksom da denne vertikalretningen, og vi finner en alfa her. Det er vinkler med parvis vinkelrette ben, det der. Så vi kan sette opp at n ganger kosinus til alfa, det er den komponenten som, jeg kan tegne den blå kanskje, det er den komponenten der, den heter n ganger kosinus til alfa, og den må jo da være lik tyngdekraften, mg. Så det kaller jeg ligning nummer 1. Så setter vi opp Newtons andre lov i horisontal retning, eller i radiell retning. I radiell retning så har vi jo en akselerasjon, en sentripetal akselerasjon. Vi går ut ifra at bilen kjører med konstant fart, og da må vi bruke Newtons andre lov. Da holder det ikke lenger med første lov. Og når det gjelder radiell retning, så må vi dekomponere normalkraften sånn. Og så tegner jeg da denne horisontal eller radiell retning, denne, blå. Så den blå her og den blå her er bare komponenter av normalkraften. Og den her, den blir da n ganger, og da ser vi at den er like stor som her, så det blir sinus til alfa denne gangen. N ganger sinus til alfa er like sentripetalkraften. Så dette er sentripetalkraften. M ganger AS. Her burde jeg nok ha satt opp denne vanlige formelen vår. Jeg kan skrive opp den ordentlig. Nemlig at FS, sentripetalkraft, er lik masse ganger sentripetal akselerasjon. Det er den jeg bruker. Og her er det bare én sentripetalkraft, og det er horisontalkomponenten av normalkraften. Så FS er lik den her. Og det betyr at vi da kan sette opp at N ganger sinus til alfa er lik M ganger, og her tror jeg det lønnes å bruke denne formelen V i andre over R.
V i andre over R. Og det kaller de ligning nummer to. Så Newtons første lov gir eneren, Newtons andre lov gir denne toerligningen. Og når vi da skal finne alfa her, så er vi ikke interessert i normalkraften, så nå tar vi rett og slett og dividerer 2 på 1. Deler ligning 2 på ligning 1. Ser vi hva det fører til. Og da får vi toeren, det er n gange cosinus, nei, sinus til alfa står det der. N gange sinus til alfa. Det var den vi hadde her. Og så tar jeg da og deler på 1. Det blir n gange cosinus til alfa. Sånn. Og så går vi tilbake her. Da får vi m v i andre over r. Deler på mg. Så det jeg har gjort nå er altså å dele ligning 2, den her, på ligning 1. Og da ser vi at vi kan forkorte ganske mye. Slik. Så vi står igjen med at tangens til alfa, skal vi se. Vi står igjen med at tangens til alfa er lik V i an over RG, og det er en veldig vanlig ligning i horisontal sirkelbevegelse. Og så setter vi inn da de størrelsene her. Farten var oppgitt til 90 km i timen, og hvis man undersøker litt, tar og gjør om det til meter i sekundet, så blir det 25 meter per sekund. Så vi får 25 i andre, dele på, og radien skal være 130 meter, og tyngdens akselerasjon regner vi som 9,82. Og da får jeg at alfa er lik 26,1 grader. Sånn. Så denne doseringen er altså på 26,1 grader, og da vil føreren føle, når den kjører i 90 km i timen, så vil føreren føle at den blir presset litt ned i setet, men vil ikke gå innover, vil ikke føle noe kraft innover eller utover i svingen. Og i prinsippet så kunne man kjøre i 90 km i timen på holka, selv om det er veldig glatt føre her, fordi det er ikke noe friksjonskraft når man kjører akkurat i den farten med akkurat den krengevinkelen og akkurat den radien i svingen. Nå øker vi da farten til 126 km i timen. Og det vi da skal finne ut, det er hvor stor blir denne normalkraften nå, og hvor stor blir friksjonen. For at når vi øker farten, så blir det en friksjon, en kraft fra disse, fra veien og på hjulene, som virker da innover i svingen. Så nå må vi tegne på en tyngdekraft sånn som før. Skal vi se. G er lik mg. Så har vi en normalkraft. Den er større enn tidligere. Og den kaller vi for n. Og denne vinkelen her, den er alfa sånn som før. Men nå vil det da virke en liten kraft. Ja, jeg overdriver den litt grann. Sånn. En friksjonskraft innover i svingen. Når vi kjører fortere, så må det virke en friksjonskraft innover i svingen, og den virker da parallelt med veien. Og disse tre kreftene er det vi har her nå. Og da gjelder det også å finne hvor er alfa hen, og vi har alfa her. Også her. Og da blir det å sette opp akkurat de samme ligningene går ut ifra de samme tingene som i første oppgaven, altså Newtons første lov i vertikal retning og Newtons andre lov i radiell retning. Så vi gjør det på samme måte. Så jeg skriver opp Newtons første lov i vertikal retning, og da er det vertikalkomponenten av denne enden som kommer inn. Og det ser vi er hosliggende katet,
så det blir kosinus n ganger kosinus til alfa. Så den virker oppover. N ganger kosinus til alfa. Og så, vi har alfa her, da blir det minus r ganger sinus til alfa. Da har vi tatt vertikalkomponenten av friksjonen. Så n virker oppover, og r-komponenten i vertikalretningen virker nedover, derfor den minusen der sånn. Og da har vi tatt alt som virker oppover, og det må da være lik det som virker nedover, mg. Så denne gangen blir dette ligning 1, altså en liten utvidelse av ligning 1 i sted. Vi burde kanskje ha skrevet 1b eller 1 med stjerne eller et eller annet sånt, men nå kaller vi dette for eneren. Og så tar vi Newtons andre lov i radiell retning. Og vi må bruke Newtons andre lov, for her har vi akselerasjon. Og da skriver vi opp denne Fs er lik m ganger as. Det er liksom utgangspunktet i radiell retning. Positiv retning innover, må vi huske. Positiv retning innover. Og da vil den kraften som virker i radiell retning, det vil være n ganger med sinus til alfa. Hvis jeg tegner inn den sånn her, så er det denne, altså. Det er den der. Det er altså radiell retning, altså den komponenten til normalkraften som virker i radiell retning. Og det ser vi er like lang som den, så det er sinus. Så da får vi altså n ganger sinus til alfa. Da har jeg tatt radiell retning på n, og så får vi det tilsvarende her. Og da får vi r, da blir det minus, ser jeg, minus r ganger med kosinus, det er hosliggende katet. Jeg kan bare markere den, det er denne her. Og den er, det er kosinus, for det er hosliggende katet. Så da får vi altså pluss r ganger kosinus til alfa. Den virker innover, og det er derfor det blir pluss. Så det blir r ganger kosinus til alfa. Og det er da lik massen til bilen ganger sentripetal akselerasjon. Og den er v i annen dele på r. Og det kaller jeg for ligning 2. Og da må vi liksom kombinere ligning 1 og 2 for å finne normalkraften n, som det er spurt etter, og for å finne friksjonen r. Det er den det også er spurt etter. Så la meg skrive opp igjen 1 og 2 under hverandre her. Ja, jeg har skrevet opp igjen ligning 1 og 2 her, og dette virker jo veldig vanskelig. Men husk på at vi nå vet hva alfa er, 26,1 grader, så dette blir bare tall. Og m og g og v kjenner vi. Farten den blir nå 35 meter i sekundet. Det var derfor jeg valgte 126 km i timen. Det er bare å dele den på 3,6, så får vi da 35 meter i sekundet på den v-en. Sånn at det her er bare helt plain to ligninger med to ukjente, og det lærte vi i ungdomsskolen, i hvert fall i første klasse, å regne ut. Jeg kan gjøre det litt mer elegant. Jeg kan ta den og gange med, skal vi se, hvis vi ganger med, jeg ganger den her første med minus sinus til alfa, og den andre med kosinus til alfa. Da skal vi se at det skjer noe rart nå her. Da får jeg altså her n ganger, det blir minus da, sinus kosinus her. Sinus til alfa, kosinus til alfa. Og så får jeg minus ganger minus, og der blir det r ganger sinus i annen alfa. Og det er lik minus mg sinus til alfa. Nå har jeg bare tatt den øverste ligningen og ganget med minus sinus til alfa. Så ganger den nederste med kosinus til alfa. Da får jeg n
gange med sinus til alfa, kosinus til alfa. Da har jeg tatt både sinus og kosinus der. Og så får jeg pluss r ganger kosinus i andre alfa. Og det er da lik mv i andre deler på r gange med kosinus til alfa. Og så legge sammen de to ligningene her. Og da ser vi at det står akkurat det samme med minus her, som det står med pluss her sånn. Så det blir null. Og så ser vi her at det står r ganger, og da får vi sinus i an til alfa pluss, pluss kosinus i an til alfa. Da har jeg lagt sammen de to leddene der. Og her så får vi da, jeg tar den positive først, mv i andre deler på r ganger kosinus til alfa minus mg sinus til alfa. Sånn. Og da vet vi at når vi tar sinus i annen til en vinkel pluss kosinus i annen samme vinkel, så får vi 1. Slik at nå får vi faktisk bare at r er lik, og så får vi da den formelen der. M, v i andre deler på r ganger kosinus til alfa minus m, g ganger sinus til alfa. Og på høyre siden så kjenner vi absolutt alt. Vi kjenner massen, 1200 kilo, farten, 35 meter i sekunde, r-en er 130 meter, alfa, den var 26,1 grader. Vi kjenner alt på høyre side. Og hvis vi da setter inn, så får jeg at r-en er lik, jeg får 4970 newton, det er sånn. Ja, og når vi da kjenner r-en her sånn, så er det bare å bruke ligning 1 til å finne n-en. Så jeg skriver kjapt opp at da blir n-en lik mg, og når jeg flytter over, pluss r ganger sinus til alfa, og så deler vi da på den kosinus til alfa. Og så er det bare å sette inn tallene her, og nå kjenner vi r-en, så nå kjenner vi alt på høyre side og kan regne ut hva den n-en blir for noe. Og den fikk jeg da til å bli 15560 newton. Sånn. Og dermed så har vi funnet både friksjonskraften r og normalkraften n i det andre tilfellet her, hvor vi kjører litt fortere. Og nå har vi altså fått med en friksjon her. Nå må vi ha friksjon for å hjelpe til å holde bilen i denne skarpe svingen her sånn. Vi kunne også regne ut, hvis vi hadde en pendel i taket for eksempel, hvor stor vinkel ville den da se ut til å være når vi sitter inne i bilen. Kanskje mer interessant er det å finne ut hva må friksjonskraften være for at vi skal kunne kjøre så fort på denne banen. Så jeg setter, ja, på oppgave C så kan vi sette minste friksjonstall. Så jeg har satt minst her sånn. Og da, når vi skal løse den, da, så er det denne vanlige at R er lik my ganger n. Og da har vi at my er lik R dele på n. Så det blir bare å sette opp disse to tallene vi har fått, 4970 på friksjonen og 15560 på n. Og da fikk jeg 0,32. Så minste friksjonstall er altså 0,32 hvis vi skal kunne kjøre så fort. Jeg gjør ikke det, men vi kunne nå oppgitt at vi har en friksjon, et friksjonstall på for eksempel 0,8, og så kunne man spørre etter hvor fort kunne vi da kjøre i denne svingen. Men det blir nok så likt det vi har gjort før her, så jeg gjør ikke det. Jeg bare vil si at disse oppgavene i forbindelse med sirkelbevegelse, enten vi har vertikal sirkelbevegelse med loop, eller vi har en sånn horisontal sirkelbevegelse med doserte svinger, enten det er biler, fly, veier eller hva det er for noe,
De kan være ganske kompliserte, ganske sammensatte, disse oppgavene til eksamen. Jeg tror det var i 2010, våren 2010, så var det gitt en slags karusell eller huske eller noe sånt noe, hvor det var både noe som gikk rundt nederst på huska, og vi hadde denne pendelen. Og da måtte man liksom legge sammen to sirkelbevegelser, så det har flere ganger vært gitt litt sånn sammensatte oppgaver når det gjelder sirkelbevegelse. Så det er nesten nødvendig da, å regne noen av de tunge eksamensoppgavene på dette for å beherske det stoffet her rimelig brukbart.